Hei, hva heter du? Jeg heter Asle Finnesand. Hvordan var turen over fjellet i dag? Nei, det var egentlig fint. Jeg fryktet at det skulle bli tungt, men jeg klarte å følge av puljen min, så da var jeg fornøyd. Vi hørte at det var litt surt vær på turen i dag. Hvordan påvirket det deg? Ja, jeg hadde ventet at det skulle komme noe regn. Kanskje litt mer enn det som kom. Så det var ikke noe som gjorde så mye for turen egentlig. Det var en veldig fin tur. Er du fornøyd med egen innsats? Ja, ut ifra omstendighetene så er jeg det. Nå er jeg veldig fornøyd. Hei, hva heter du? Per Christian. Hvordan var turen over fjellet i dag? Det var fantastisk moro. Veldig hardt. Litt vind, men fantastisk moro. Ja. Har du deltatt før? Kanskje for 10 år siden, men så det er veldig, veldig lenge siden, så det er første gang på sånn type sykkel som dette. Var stemningen i løypa bra? Ja, kjempebra, kjempebra. Altid like moro. Hvordan har du trent fram mot Birken? Egentlig ikke så veldig mye spesielt, men jevnt og trutt. Ikke noe spesielt som mål, men bare for å ha det gøy, sammen med en annen kompis. Og det gjelder å slå han selvfølgelig, og det gikk i dag. Hei, hva heter du? Tor Amundsen. Kan du fortelle litt om turen over fjellet i dag? Nei, det var en fin tur. Det var litt mye vind over fjellet. Ganske tørt og fint i starten, litt tunge blaute forhold og motvind da, over fjellet. Så det ble litt tyngre enn jeg hadde håpet da. Var det god stemning i løypa? Ja, det synes jeg. Men til tider var det helt stille. Alle var nok bare helt inni seg selv og konsentrerte seg om å trå. Hva hadde du i sekken? Der har jeg klær, mat, verktøy, slanger. Ja, alt det man må ha. Hei, hva heter du? Frode Mathisen. Hvordan var turen over fjellet i dag? Det var litt slitsomt. Det var tungt høre. Men kom det en gruppe så går det greit. Men tungt, ja. Møtte du på noen tekniske utfordringer? Nei, ingen. Jeg så at kjede hoppet en gang, men det gikk på når man fikk tråkket litt løst, for det er litt annet med den sykkelen her som rister mer. Hva hadde du med deg i sekken i dag? Hadde en god og varm genser, og så hadde jeg sand, og så hadde jeg slange og dekkspaker og verktøy. Kan du beskrive følelsen av å komme i mål etter et så langt ritt? Ja, det er veldig deilig. Det er slitsomt, så du blir lei på slutten. Og når du ser stadion her nede, så er det bare nydelig å komme i mål. Hva heter du? Tommy Fredriksen. Har du syklet Birken før? Jeg har syklet 3 ganger før. Hva er dine tidligere erfaringer? Jeg er veldig gode. Det pleier å være fint vær. Og de andre gangene jeg har syklet, så håper jeg at det skulle bli bra i dag. Og det var egentlig ok, men litt vind. Det var eneste det som var litt sånn utfordrende i dag, da, egentlig. Hvordan føles når du krysset målstreken? Det var ganske deilig. Det var veldig deilig. Hadde du noen mål for dagens tur? Egentlig ikke så mye, men jeg tenkte på 3.30, der jeg syklet på tidligere, sånn cirka. Og det tror jeg havner på. Jeg er ikke sikker, jeg tror det. Ja. Har du syklet Birken før? Ja, jeg har syklet 22 ganger, tror jeg. Wow. Så jeg er ikke akkurat noen nymer nå, da. Ja. Fortell litt om turen over fjellet i dag. Nei, det var egentlig veldig fint i dag. Temperaturen var helt ideell, liksom. Jeg tenkte egentlig skulle ha på meg super under, men jeg er veldig glad at det gjorde det. Det var akkurat ikke passet temperatur. Litt regn og litt tungt ble det selvfølgelig, men det var veldig bra. Så var jeg så fornøyd. Det hadde liksom en bra pulje å ligge i, og så det var en veldig fin tur. Hva føles når du krysset målstreken? Da tenkte jeg at yes, da har jeg sett fram til noen dager. Og det er liksom like at det går med liksom litt spenning i de siste 14 dager. Liksom. Og det er liksom at herre, du traner litt til. Da. Så jeg må jo liksom nyte turen og skikke. Men så er det veldig greit at startskuddet går og at den er i fart er liksom i gang. Da får man liksom ikke gjort noe mer. Da er det bare å sykle. Ja. Er du fornøyd med egen innsats? Ja, jeg er veldig fornøyd med det. Ja. Hva var taktikken over fjellet i dag? Nei, taktikken var egentlig å komme meg bra pulje og også få henge på en måte, for det har så mye å si. I fjor så var jeg pulje som ingen ville dra, liksom, og da ble det slik der, jeg har så lyst til å sykle fortere, men det var ingen som ville være med å dra, men i år så var det mye bedre da. Hadde du noen mål? Ja, jeg har jo det. Jeg er jo liksom på pallen som er målet mitt da, å vinne trippelen i klassen min, så ja.
Så foreløpig så leder jeg klassen, tror jeg, så jeg håper det vedvarer. Hvilken del av traséen følte du deg tøffest i? Ja, det er bestandig oppoverbakker. Så Russenbakka, der er det bare å kline til, og der sykler fra de andre siden. Så der også opp til Sjusjøen. Det er nok sterkeste partiet mitt. Ja. Hei, hva heter du? Per Eivind Deli heter jeg. Hvor mange ganger har du syklet Birken? Dette er den 10. gangen. Du har jo vært med veldig mange ganger før. Hvilke erfaringer har du tatt med deg fra tidligere ritt? Det er jo at man lærer å kjenne løypa, og så at man lærer å forberede seg sånn at man klarer å holde ut helt til mål, liksom. Så det tror jeg er det viktigste man lærer av å gjøre det mange ganger. Hva er det som gjør at du vil sykle Birken år for? For meg er det et treningsmål, så jeg har noe å øve til hele året, liksom. Og så er det såpass langt og hardt at man må trene mye for å ha det litt moro i løypa her. Hvordan var værforholdene? Nei, det var vel sånn middels. Det regnet litt og var litt mye gjørme og sånn, og det ser du sikkert, ja. Ja. Så, ja.